Livet her kan være hardt. Så vi har lært å tilpasse oss. Pappa har solgt og reparert bil i over 30 år, så alle vet hvem han er. Jeg har alltid ønsket å følge i fotsporene hans, men fremtiden ser annerledes ut. Vi har skjedd en endring i bransjen, og vi så at fremtiden var elektrisk og hybrid tankegang. Så vi tilpasset oss. Mange av kundene våre har tilpasset seg, og noen kjører langt for å besøke oss. Å jobbe med Gates har vært positivt for teamet vårt, og forpliktelsen de har til ettermarkedet er tydelig. Flere av våre ansatte har vært her i over 15 år, og kundene stoler på deres råd. De vet at mekanikerne er kurset i elektrisk og hybrid kjøretøyteknologi, og at de jobber trygt og effektivt. Fremtiden er jeg. I Norge jobber vi allerede med hybrid- og elbiler. Det er bra at Europa kommer etter, fordi alle trenger støtte for å kunne tilpasse. Ikke vær redd for å fremtidssikre bedriften. Det er mange muligheter for business. Fordi det er ingen vei tilbake. Vi har vært her lenge. Vi kan ikke se bakover, kun fremover. Vi må hele tiden utvikle oss. Jeg er sikker på at firma og ansatte er gode hender med Gates og familien min.